Velkommen til forum i dag. Jeg har en gjest i studio nå, og det Terje Dahl. Dahle. Terje Dahle. Velkommen skal du være. Takk for det. Du altså leder i kristent nettverk, eller kristent fellesskap. Hva egentlig det? Si noe om det. Jo, kristent fellesskap jo egentlig mange menigheter som jobber sammen for å utbre Guds rike i Norge, og visjon i resten av verden. Så tror vi på sterke menigheter, men så jobber vi sammen for å bli sterkere og ha mer slagkraft. Hva IPSR egentlig? Er dette akkurat det samme som alle andre menigheter, eller? Ja, vi har jo Jesus i sentrum, så da har vi jo felles med alle heldigvis. Du kan si at vi er på en måte startet i den karismatiske vekkelsen. Da det var mye snakk om gjenreisning av det Bibelen snakker om i forhold til Helligånd, i forhold til å være disipler. Og i det oppvåkningen av Bibelen igjen og livet i Helligånd, så begynte mange å se at Jesus ønsket en menighet på jord som gjenspeiler han og hans liv. Og at menighet er mer enn bare å komme til himmelen og overleve. Det er faktisk et hus for Gud, der Gud skal få bo, og der Gud skal finne sitt hvilested og uttrykke sitt liv. Og det ble på en måte en visjon som samlet mange, og som gjorde at kristent fellesskap fant hverandre gjennom en felles visjon av menigheten for Gud, og nå verden med evangeliet om Jesus. Det hørtes jo veldig... Det hørtes jo fint ut. Det hørtes forlokkende ut. Men hvorfor var du med i kristen fellesskap? Hva slags bakgrunn har du? Hvem du egentlig? Jeg vokste opp i Trøndelag, Oppdal. Ja, det hører vi. I et godt bedehusmiljø. Ja. Mine foreldre var aktive med der, og jeg hadde en god oppvekst der. Og så sloss jeg litt med troa i tenåringstida, men så fikk jeg en selvsettende opplevelse som 18-åring. Jeg hadde nettopp fått lappen. Og lånte pappas bil, og en vinterdag så krasjet jeg. Jeg traff to damer. Oi. Og hun ble livstru og skadd, og ble faktisk skadet for resten av livet. Det var faktisk mor til min beste kompis. Og det var noe som skapte store skyldfølelser, store opplevelser av å ikke holde mål. Og det var en skikkelig psykisk knekk for meg. Og i det der da, så skjedde det at det ble ingen rettssak, og politiet frikjente meg og så videre. Og alle sa at du må gå videre, Terje. Men så følte jeg på en skylda, og den skamma og den byrden det var, og påføre andre den greia med det der. Og da endte jeg opp med at jeg bare fikk et møte med Jesus. Jeg var desperat og sa jeg vil ikke spise vivald resten i livet, jeg vil ikke gå ned. Og så bare møtte Jesus meg og sa at jeg har tilgitt det. Du må tilgi deg selv, slik som jeg tilgav deg. Og det var for meg en sånn erfaring av Jesu nåde, som bare forandret livet mitt. Og så begynte hungeren etter Gud å komme da, etter det der. Og da kom jeg borti karismatiske folk som trodde på helbredelse, og kona mi som var faktisk ganske dårlig i ryggen, ble momentalt helbredet. Og røntgenlegen på Innherred sykehus trodde ikke på bildene han så etterpå, for det passet ikke med de bildene han hadde først. Så det var en erfaring av at Gud var nær, og så gikk det slag i slag. Vi ble døpt i Helligånd og døpt i vann, og måtte forlate kirka da. Men vi er glad i den likevel, men nå havner vi da borti noen folk som begynner å snakke om menighet, om at Gud vil ha noe mer enn bare at vi skal gå på møter og se hverandre i nakken og komme til himmelen, men Gud ønsker å gjøre noe på jord. Og da møtte Erling Thu og Nora Faskeland, og den visjonen som de formidlet til meg, ga meg tro på fremtiden og tro på Guds rike, og da ble det sånn. Og så flyttet jeg nordover også, i den perioden der sammen med kona mi. Jeg bodde der i 21 år, og de årene der startet vi egentlig menighet by accident. Da. For mange ungdommer ble frelst, og det var ikke noen menighet der vi bodde i Vesterålen, Stokmarknes den gangen. Og da var det, jeg kalte egentlig på Noralf og Erling og sa, skal jeg stå ansvarlig for det her, for her må noen ta ansvar for det folka, så må dere hjelpe meg, for jeg er bare 25 år og helt blodfersk. Så det var en redning for oss at vi fikk hjelp til å bygge en sunn menighet som lever en dag i dag i Vesterålen. Fantastisk, fantastisk historie. Altså, tror du at noe av det som du forteller om er det som kunne gjøre menigheten relevant for nordmenn i dag også? Ja, absolutt. Jeg tror det.
Jeg tror at når vi ser det livet Jesus har kalt oss til å leve, og ser hvordan det kan leves i hverdagen, så tror jeg det taler til folk. Det er mye ensomhet i Norge. Mange har relasjonstrøbbel. Og hele utfordringen med ensomhet og dårlige relasjoner er jo evangeliet svaret på. Lev ut tro på Jesus. Lær å leve i tilgivelse. Lær å leve sammen i fred. Vær raust med hverandre. Og der kommer evangeliet og Jesu nåde på korset til sin rett. Så jeg tror Norge vil oppleve evangeliet på en ny måte. Du snakket om helbredelse. Er det en del av ber dere for syke i Kristi fellesskap? Ja, absolutt. Vi tror jo på, så vi står på to bein på en måte, sier vi. Vi står på Guds ord, vi er bibeltro, klassisk bibeltro kristne. Og så tror vi på et liv i den hellige ånd. Og at de to beina beveger menigheten seg på, sånn som i apostlenes gjerninger. Jeg er faktisk nettopp selv blitt helbredet i øyet i vinter. Fikk en sånn blødning i venstre øye, så jeg mistet skarpsynet. Og ble forespeilet langtidsbehandling med sånn sprøyting inn i øyet for resten av livet. Jeg ble bedt for av flere. Og så skulle jeg til St. Olavs og få et inngrep. Og da skulle sjekke meg på forhånd. Så sa han at det her trenger vi gjøre, for her er det i orden. Og han høyelæringen din som du hadde gjort en god jobb, men her hadde den bomma. Så sa jeg til han høyelæringen at nei, jeg er bedt for. Så det her er Gud som gjort. Så sa han på svensk. Ja, men jeg måste säga att detta är ett mirakel, sånn. Så det är sån Gud är. Så är det någon som inte blir helbredet. Det har inte vi styring på, men vi ber för sjuka och tror att Gud vill gripa in. I förra år så var jag VG 40 sidor om Svein Magne Pedersen som ber om sjuka för sjuka, där de sa att hvis vi får ett dokumenterat helbredelse så ska vi slå där upp. De har inte gjort det ändå. De har fått slike. Men är vi för lite flinke till att fortälla folk om att under faktiskt sker? Ja, jag tror det där många säger alltså den mediestormen i Norge. Tror det många kviser för det är ett ondskamp vårt världsbild i Norge med att Gud är död och att allt ska förklaras naturligt. Gjør at det er en kjempekamp å stå frem og si at Gud gjør noe mirakler. Men jeg tror vi trenger å være frimodige og stå sammen som kristne og si at Gud griper inn. Vi har ikke svaret på alt, og vi kan ikke si at alltid Gud gjør det. Men vi tror på Guds løfte, og vi må bare løfte frem de tingene som skjer som er godt, og være med å ære Guds navn på den måten. Ja, jeg har sett helbredelse selv, så jeg vet det. Ikke sant. Ja, som kristne så har vi stort sett det. Men, ja. Du nevnte Nordolf Askeland. Og han har vi hatt her i forum i dag flere ganger, og han var jo leder før. Når og hvorfor overtok du? Nordolf leder jo arbeidet i mange år i Norge, og så talte Gud til oss på en postkonferanse at vi skulle satse enda mer på misjon og Asia. Og Nordolf og kona Tone fikk et kall fra Gud til å dra dit, og dro da til Filippiner i 2005, og startet en base der som arbeidet vårt i Asia, og har vært der siden, og da tok jeg ansvar i Norge. Er du hovedkontoret du da? Vi tror ikke på noe hovedkontor vi da. Vi tror jo på en måte at menigheten er liksom grunnlaget for alt kristent arbeid, grasrota. Det er der ting starter. Det ser vi i norsk kirkehistorie, det ser vi i apostlenes gjerninger, da menigheten startet i Jerusalem, så gikk vi til Antiokia, til Efesos og til Korint. Alt var bygd opp av lokale menigheter som hadde kraft, overskudd til å gi videre, reise opp gaver som kunne sendes videre. Og sånn jobber vi også. Sånn at vi tror at menighetene er nøkkelen, og at de jobber sammen for å ha livskraft da, til å sende ut misjonærer, til å nå nytt land, gjøre ting sammen, men alt hviler på at menighetene er sterke lokalt. Ja, hvordan finnes det sånne menigheter i Norge da? Er det mange? Alt for få, spør du meg. Vi trenger mange, mange flere menigheter i Norge av alle typer valører. Men vi er vel 20 i Norge, og vi er fra Kirkenes i nord til Kristiansand i sør. Et stort tyngdepunkt på Vestlandet, selvfølgelig, der det er mye kristenfolk og bibelbeltet er sterkt. Men vi ønsker jo å starte enda mer der det ikke er så mange kristne. Det var et voksenarbeid i Oslo,
Og vi har en god menighet i Tromsø som vokser, og Vesterålen, Harstad, Trondheim, ja, rundt omkring. Ok, hvor mange er dere i Trondheim? Du snakker jo trønder, jeg må spørre om det. Og i Bergen? Ja, vi i Trondheim startet i 2005 og med studenter i studentgruppe, og nå er vi ca. 70. Og ganske unge folk da, så kona mi og jeg er vel blant de 4-5 over 50 år, så vi er en relativt ung gjeng der. Og i Bergensområdet er vi 4 menigheter, Nordhordland, Osterøy, Sotra, Bergen. Og det er jo et veldig sånn sterkt maktsenter for oss der, med bibelskole og mye godt som skjer i det området her, så det er vi takknemlige for. Driver dere aktivt med kirkeplanting? Du sa at dere var rundt hele landet og ønskte å komme der det ikke er så mange menigheter. Jeg vet for eksempel at dere har en utpost oppe i Kirkenes. Fortell litt om kirkeplanting og kirkene. Ja, du vet at det forskning viser jo at det beste måten å se nye folk komme til tro på, er å se et levende uttrykk av menighet. Og jeg jobbet i Dåen i mange år som i styret der og vært med å pushe menighetsplanting i Norge og ellers i Europa også i mange år. Dåen er det her nettverket av discipling i Whole Nation. Det å tro at faktisk vi skal se nasjoner forandre med evangeliet gjennom å plante mange menigheter. Og at folk skal få se og erfare at Jesus lever gjennom et folk som faktisk lever sammen som disipler. Mm. Og det har jeg vært med på, og det tror vi på. Så vi har startet mye arbeid. Nå har det gått veldig bra, nå har det gått passe bra, men sånn er Norge. Og vi jobber fortsatt i Norge sammen, faktisk gjennom noe som heter Sent Norge. Det er 15 organisasjoner og nettverk fra sambandet IMF, Nordmisjonen, Pinsebevegelsen og mange andre går sammen for å si vi skal sammen plante menigheten i Norge, vi skal se evangeliet i Norge igjen. Og vi tror på at vi har felles oppdrag. Så det er en slags økonomikk i dette her? Ja, vi ser at Norge trenger evangeliet, og at vi trenger hverandre i å stå sammen og jobbe sammen for at evangeliet skal nå ut, fordi at Norge holder på å forlate sin kristne tro. Og vi har mye mer til felles på tvers av kirkesamfunn og organisasjoner enn det som skiller oss. Så vi jobber godt sammen der. Ja, er det der som har skjedd i Kirkenes? Er det ikke flere enn bare kristne fellesskap der? Nei, der var det et par familier som bodde i Tromsø som bare opplevde kall fra Gud. Og ville dra dit. Hadde litt bakgrunn fra Kirkenes, noen av dem, og noen begynte til Russland. Og studerte russisk, og de dro. Og nå låner de lokale til pinsemenigheten i Kirkenes og jobber sammen sånn. Men det er et godt eksempel på at folk opplevde kall fra Gud i Norge. Og misjonære eget land. Ja, hva har skjedd i Kirkenes da? Det er jo fra 0 til 100, ikke til 100, men fra 0 til mye. Ja, altså, vi er jo ikke noe stor menighet der enda. Vi er en 15-20 faste, men det skjer gode ting. Og jeg reiser jo både i Norge og ellers, og sier jo da at å være misjonær i Norge trengs også på samme måte som at vi er misjonær i andre land. For å starte et nytt arbeid i for eksempel Kirkenes, i Oslo, eller i Asker og Bærum, som trenger menighet, eller hele Helgeland, Oppland, Hedemark. Mange plasser i Norge trenger misjonærer som vil satse på å plante menigheter, nå ut med evangeliet, forkynne Guds ord, og starte et arbeid. Så nå, hvis noen sitter og hører på dette her i Oppland eller i Bærum, så kan de ta kontakt med dere, og så kan de få hjelp? Ja, absolutt. Absolutt. Okay. Kristen Fellesskap har jo et stort misjonsarbeid, som du sier. Hvor er dere, og hvorfor er dere der, bortsett fra i Norge? Oppdraget fra Jesus om å gå ut og finne evangeliet er jo gitt til alle kristne. Og det vil vi også ta på alvor. Og vi har drevet misjon i mange år. India og Nepal har vi vært i mange år. Vi er på Sri Lanka, vi er på Filippinene selvfølgelig, der Nord-Alfa og Tone bor. Og så jobber vi en del land i Asia som vi ikke sier så mye om, fordi at det er mye forfølgelse og trøbbel som gjør at vi holder en lav profil, men vi støtter Back to Jerusalem og det arbeidet de står i for å se evangeliet nå da, tilbake der.
Ja, dette her er back to Jerusalem, eller tilbake til Jerusalem. Det har jo Norge i dag skrevet en god del om, så du som ser på dette programmet og ikke holder Norge i dag, du bør holde Norge i dag, så forstår du mer om det som vi snakker om også. Ja. For det er jo tilbake til Jerusalem, og det er jo vekkelsen i dette 1040-vinduet, der det er mye forfølgelse, masse folk og lite kristendom. Og kristen tro. Og der har jo ikke minst den kinesiske vekkelsen sett det som et kall, at de skal gå tilbake igjen til Jerusalem. Og jeg har selv vært i Jerusalem og vært i Jerusalemsmarsjen og sett hvordan kineserne helt eventyrlig og usannsynlig dyktige hvor de er til å vise frem Bibels og endetidens symboler. Og det som er spesielt, det er at du merker når de toger fram, hvordan jøder i Jerusalem skjønner hva de snakker om. For de kan Bibel, de kan profetier, de kan Bibel, rett og slett. Sånn. Så de skjønner hva budskapet er, og de gråter. Ja, ja. Så det er helt fantastisk. Det er noe som alle kristne bør unne seg å se. Har du vært i Israel? Nei, dessverre. Men det står øverst på lista. Øverst på lista. Så du ønsker deg en tur til Israel? Absolutt. Ja. Er det tid eller penger du står på? Jeg kan ikke skylde på noe annet enn tid og prioritering. Nei. Men jeg snakker om det, at jeg skal dra dit sammen med fruen og noen andre venner. Men vi fikk ikke 10 år, men jeg håper neste år. Det er jo oppsiktsvekkende hvor fort profetiene oppfylles i vår tid. Hvis en blir oppmerksom på det, hva som skjer på bakken, sånn, og hva som står i Guds ord, så er det helt oppsiktsvekkende. Ja. Er kristen fellesskap opptatt av det profetiske ord? Absolutt. Vi forkynner mye om å være profetisk og gi ut bøker om det profetiske ord. Og det er klart at alle som møter Jesus og evangeliet blir opptatt av hva han er opptatt av. Og det der er sentralt for oss også. Så det er veldig viktig. En av de tingene som står er jo at alle folkeslag skal ha hørt. Skal ha hørt budskapet. Ja. Eventuelt ha Bibel på sitt språk før enden kommer. Ja. Det er ikke lenge til da. Nei, det er jo, det skjer veldig mye, takket være blant annet teknologiske utviklinger og folk som er villige til å gå. Så det er jo det som er spennende for oss å se at både bibeloversettelse og disipler fra Kina, Korea, Filippinene, Singapore er så ivrig. Og de kan jo komme inn i land som er stengt for oss fra vest, fordi at vi kobles til USA og den vestlige imperialismen. Så de kommer inn, og vi kan undervise dem, vi kan gi dem penger, og vi kan backe dem med forbønn. Så dette er et skikkelig godt arbeidslag sammen, der vi bidrar fra vår side. Og der skjer at evangeliet går fram i det 1040-vinduet, ikke minst mellom Jerusalem da, og Kina. Så der er det masse misjonsmark, og der skjer det masse spennende. Hva gjør dere for å kommunisere med folk også i Norge? Produserer dere bøker? Har dere moderne kommunikasjonsmidler? Vi har jo for et år siden startet noe som heter for sennep.net, som er en sånn hjemmeside. Sennepskornet, er det der det går på? Ja, det går på senneskornet, ja. At det skal vokse. Og så står det også at sennep blir litt smak, da, vet du. Litt sånn touch. Ja. så det lanserte vi i fjor, og det har vært en kjempesuksess. Bregnet på unge folk primært, for vi ser at de må vi nå med evangeliet. Og så har vi da en podd der, en podcast, som ganske mange ser på, og som vi når nye folk på, så det er absolutt verdt å satse på. Ja. Og så har vi givet litt bøker, og vi tror jo primært på å nå folk face to face. Da. Du, takk for at du kom til forum i dag. Og takk til deg som så på. Og nå får du også Speakers Corner. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til Speakers Corner. Et veldig viktig og brennhett aktuelt spørsmål for flere og flere i Norge
spørsmålet om barnevernet. Hva skjer i norsk barnevern? Og hva skjer med norske barn? I Norge i dag har vi vært veldig opptatt av dette spørsmålet. Det er også de andre avisene. Vi var en av de første avisene som tok opp barnevernssaken og satt et bredt lys på den. Vi er inderlig overbevist om, som alle norske foreldre, og som de politifolk vi kjenner, som har vært rundt på døren og sett bråk som går ut over barna, rusmisbruk, grov vold og utestenging av barn, at vi trenger et barnevern som kommer når det trengs, og i tide. Men vi er ikke enige med regjeringen når den sier at hvis en kommune har mindre enn 5 ansatte i barnevernet, så skal de ta fra kommunen det den har, nemlig de 5 ansatte, og tror med at de skal ha ingen. Dette er ikke politikk. Dette er ikke vennligsinnet hverken mot familiene eller mot barna. Vi har en fantastisk regjering og en fantastisk statsminister, og de kan mye bedre enn å gå ut med slike trusler, og i hvert fall ikke i en valgkamp der det er viktig at de gjør et godt valg. Så hva skjer med barnevernet? En ny lov er på trappene, og der brukes uttrykk som vold, og det snakkes om barnas beste. Og hva er barnas beste? I avisen Norge i dag så har vi hatt en rekke fantastiske dokumentasjoner om barnevernet der det har gått helt galt. Det hadde også vi sett i Fedrelandsvenn. De hadde en egen avis på det. De hadde visst Aftenposten også. De hadde Stavanger Aftenblad. Så avisen har tatt dette opp i hele sin bredde. Men det ser ikke ut som politikerne har våknet. Vi har ikke fått debatten på politisk nivå. Hverken i opposisjonen eller i posisjonen. Det ser ut som de sover. Og hele Norge venter et klart svar fra politikerne. Og Jørgen Høgetveit, han skriver i denne avisen Norge i dag. Du kan forresten bestille den nå i et spesielt sommertilbud, der du kan lese om alt som skjer på vekkelse, på Israel, på økonomi, på kristenfronten, at Gud kan og at det nytter, og om forum som blir åpnet i disse dager med fest, og markerer at Visjon Norge og Norge i dag har reist et signalbygg i nasjonen. Så ring 55 92 29 00 55 92 29 00, og du får Norge i dag gratis tilsendt i 5 uker. I denne avisen her, som du også kan bestille selvsagt, der står et innlegg av Jørgen Høgetveit som vi alle må tenke igjennom. Han sier følgende, og det er tankevekkende. Dette er viktig, og vår elite må begynne å tenke. Han sier at det tas daglig 5 barn fra sine biologiske foreldre. Kan noen forklare hvorfor dette tallet har vokst til slike høyder i Norge? Hvorfor så mange i Norge? 5 hver dag. Og er det blitt så mange dårlige hjem i Norge? Det beste landet i verden. Hvordan kan det henge sammen? At Norge skal ha et langt høyere antall barn som blir tatt av barnevernet enn noen annen nasjon. Står det så dårlig til i sosialdemokratiet i Norge? Er det så dårlig tilstander i lykkelandet Norge? Vi tror ikke det. Vi tror at det har sneket seg inn en gruppe i barnevernet som tar barn uten at det er grunnlag for det. Og når sakene kommer i domstol, vi så saken i Loddefjord, vi så Naustdal-saken, og hundrevis av andre tilsvarende saker, så viser det seg det at man betrakter barna som statens barn. Og på grunnlag av en varsling, uten å høre hverken på politi, eller på prest, eller på foreldre, eller på de som kjenner det, så har man hentet inn barn, så å si kidnappet i statens regi, og holdt de borte fra foreldrene, skapt traumer som virker lenge etterpå. Dette er et alvorlig problem, og det har spredt seg helt til den europeiske domstolen. Den europeiske menneskerettsdomstolen i Strasbourg har nå 26 saker stigende til 30. Vi er et lite folk med 5 millioner innbyggere. Hvordan kan vi ha mest saker mot oss for den europeiske domstolen? Og hvorfor har nettopp Europaparlamentet og domstolen sagt til Norge at vi må tenke oss om? Vi må få familievern.
i den nye loven, ikke et barnevern som henter barn.